Høsten 2023 dokumenterte NRK omfattende og rask nedbygging av norsk natur. 79 kvadratmeter natur forsvinner hvert minutt. I Lier, på Gilhus, er det motsatt. Der er nytt land etablert. 200 mål nytt land er vokst fram på naturens premisser. I 2009 ble det første skrittet tatt mot en ny fremtid for Lier. Da vedtok Lier nye planer. De fikk grønt lys i 2013, og staten sa ja med en bestilling som inkluderte krav til blant annet miljøopprydding. I 2014 kom reguleringsplanen som gjorde det økonomisk mulig å gjennomføre den nødvendige miljøoppryddingen. Kostnad for å fjerne forurensningene var 100 millioner kroner, og etter utfylling er det brukt 400 millioner. Det er kostnaden for nytt land. Her er Torgeir Finnerud. Han er leder for Gilhusbukta Sjøgrunn. Det er selskapet som har renset opp i gamle forurensninger, etablert nytt land og har en tydelig plan og visjon. Vi står nå på det som tidligere var Gilhusbukta, hvor det nå er etablert nytt land. Dette er et prosjekt som har pågått over lang tid og som har sin opprinnelse i en reguleringsplan. Fjordbyen planlegges for 16 000 beboere og 16 000 arbeidsplasser. Planen er stadfestet av Miljøverndepartementet i 2013. Gilhusbukta er kjent for å være et av de områdene i Norge med mest forurensninger. Det skal ikke være noe igjen. Det skal bli helt rent. Renseprosessen skjer med sugemudring, med pumper og en maskin som har en, vi kaller det cutterhead, som går ned på bunnen og tar av lager da, i skikta ned igjennom, til vi kommer til ren bunn på opp til 10 meters dybde her inne. Da kommer vi ned på gammel hard leire, som er helt ren. Så det går fra pumpa ned fra opp til 10 meters dyp, og så gjennom pumpa og gjennom en transportledning på 200-300 meter. Og der tilsettes det flokkuleringsmidler som vi bruker til kommuner og i vannbehandlingssystemer for å lage drikkevann. For å få klart vann på toppen og så at de sedimentene synker ned. Og da pumpes det inn i geotuber, kan sammenlignes med en stor T-pose. Og som partiklene da setter seg ned i, og så renner det ut av små porer i toppen og rundt. Sånn at vi sitter igjen med rent vann som skal ut og sedimentet igjen i bergene. Og det vannet samles også opp i store tanker som blir brukt som oljeskimmere, oljeutskillere i stor skala, 2000 kubisk tanker. Vi har satt inn en del tiltak i renseprosessen da, for å være helt sikre på at det er rent vann vi slipper ut. Og vi tar jo prøver da, daglig og flere ganger daglig og sender inn til analyset for å verifisere at vannet er rent. Det skal ikke være noe igjen, det skal bli helt rent. Miljøopprydding i sjø er krevende. På Gilhus måtte innovative og nye metoder utvikles. I den grønne bukta lå tonnevis av oljestoffer. PAH-målinger som tar opp i seg 16 ulike oljestoffer fra tjære, tjukk olje, kreosot og mer flyktige oljestoffer, viste 30 000 milligram per kilo masse. Det betyr at 30% av grunnen under vannflata bestod av ulike oljeholdige og giftige stoffer. Miljødirektoratet satte tydelige krav. Utfylling i sjø kunne først foretas etter at prøvene viste en friskmeldt tilstand. Forurensningene måtte opp på land, separeres og er senere tatt hånd om av spesialistene på NOAH, Langøya og Frevar i Fredrikstad. Målinger fra i sommer viser nå 0,002 milligram oljeholdige sedimenter per kilo masse. Det betyr at området nå er så rent det kan være for å gi de beste vekstforholdene for alt liv i sjø. Gilhusodden er et veldig populært friluftsområde. I henhold til planene så skal det etableres kanalsystem i dette området vi står i nå. I tillegg så skal dette grunnvannsområdet være en skjerming mot frilufts- og ikke minst naturreservatet. Drammenselva er landets tredje mest vannførende elv. Den skaper vannbevegelser. Det sikrer friskt vann med gjennomstrømming på Gilhus. Det blir ikke bra for folk uten at det er bra for naturen,
miljøopprydding og de naturlige strømningene i fjorden gir oss den beste muligheten for å gi de beste oppvekstvilkårene for fisk, skjerme fuglereservatet og skape et blågrønt miljø. Mellom bygg og vann kan vi ha et 30 meters belte, som det står i kommunens reguleringsbestemmelser, fra da vi startet på arbeidet og bygge inn god skjerming på utsiden. En viktig del av utviklingen av fjordbyen er også at vi skal tilrettelegge med badeplasser, god tilgang til parker, friluftsområder, og at det skal være enkelt å kunne bevege seg internt i området. Det skal tilrettelegges torg med butikker og serveringssteder rundt for å kunne skape et byliv som vil være attraktivt for alle som skal bo, leve og jobbe i fjordbyen.